til Nord-Eideli som kan skyte. Ja, det fantastisk! Oh, vakker scoring av Eideli! Fantastisk spill! Ryland igjen. Oh, ja, der sitter han! Kjempetreff fra Ingrid Ryland, og det 3-1! Det ikke hard, men den dupper litt over Nordstrøm da. Kommer det et innlegg mot Sara Fornes, og der sitter den. Glimrende innlegg får hodet på den spissen.